alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det er tid for mai-favoritter. Mai har bare sust av gårde, og ja, jeg skjønner ikke hvor tiden blir da. Men det er bra det, for nå er det juni snart, og det er tid for sommer. Sommerværet har jo begynt litt, men det har ikke kommet sånn helt for fullt enda, så vi krysser fingrene og håper på varm sommer i år. Jeg hopper rett i beauty-favoritter, for jeg har ikke så mange, men det er noen. Det første er den nye hårfargen min. Det er jo da selvfølgelig den fargen jeg har på håret nå. Det er L'Oréal Paris Excellence Cream i Light Mahogany Brown. Og det er 5,5. Den her synes jeg er kjempefin. Og ble veldig fornøyd med hvordan den ble på håret mitt også. Så jeg har en ekstra her, sånn at jeg kan farve håret når etterveksten begynner å komme, for å si det sånn. Så har jeg fortsatt å krølle hår og sånn i mai. Og da bruker jeg den hårsprayen her, det er Matrix Total Results Highly Amplify Performa Hairspray. Det var den da. Men den her er veldig bra, den holder godt på krøllene, pluss at håret blir ikke sånn kjempestivt etterpå. Så det går fortsatt an å dra fingrene gjennom det og liksom løse ut krøllene litt, uten at det blir klisset og sånne ting. Så den her liker jeg veldig godt. Av øyenskygger så har jeg den Smashbox-trioen her. Den heter Multiflash, og det er Naked, Crisp og Dough som er fargene. Denne fikk jeg til bursdagen min i fjor av Pia, mener jeg, husker. Utrolig fine farger sammen, og de er pigmenterte, de går lett på øyet, og de er lett å blande ut. Dette er L'Oréal Paris Color Appeal Platinum. Den ser sånn ut. Det er i fargen Court Rose. Den er utrolig fin, om han kommer frem så veldig rosa på øyet, det vet jeg ikke, men den gir et veldig fin glitter, noe som jeg liker veldig godt, så den her har jeg brukt liksom, det er vel go-to øyenskyggen min når det gjelder date night for eksempel, så har jeg brukt den her mye. Sammen med øyenskyggene så har jeg likt tre øyenskyggekoster veldig, veldig godt den måten her. Det er Soeva Luxe Soft Crease Brush. Plutselig kunne jeg ikke lese. Det er nummer 221. Det er en blending kost. Veldig fin. Så har jeg brukt 227 Soft Definer brushen fra Soeva. Den er mørk, i selve kosten. Så jeg er helt stille for meg hva det heter plutselig. Og så har vi Tease Flat Stiff Brush, som vi har fått i en glossybox. Den bruker jeg til å påføre farge på hele øyelokket, mens de her bruker jeg da til å blende ut i creasen. Men de tre her bruker jeg hver gang jeg sminker meg i hvert fall. Og så er den tilbake, Tarte Lights Camera Lashes maskaraen min. Jeg hadde et lite opphold hvor jeg ikke brukte den så mye, men det er mest fordi at han begynner å bli tom, så jeg liksom har litt sånn skrekken for at jeg skal bruke den opp faktisk. Men jeg har innsett at nå må jeg det før han blir tørker ut, så den er fortsatt veldig, veldig bra. Han har ikke tørket ut noe særlig, men ja, i hvert fall. Den er tilbake på favorittene mine i hvert fall. Av TV og film så var jeg og det på kino og så The Boss. Den var utrolig morsom og fin, så den er jo en favoritt. Så har vi sett Star Wars igjen, sammen med mamma og Pia, og jeg liker den her kjempegodt. Jeg har veldig lyst nå til å ha et sånt Star Wars-marathon, hvor jeg ser på alle filmene. Og da får jeg jo sett den her igjen. Og så bedre sent enn aldri, sier jeg bare, så har jeg og Pia sett Inside Out, eller Innsiden Ut, som han heter på norsk. Vi så med engelsk tekst, men DVD-coveret er norsk, for det kjøpte vi på Extra, eller kjøpte DVD-en på Extra Leker på Ryggesenteret. Men den her er så utrolig fin, og så utrolig koselig, og Sadness er bare den beste karakteren. Den blå her, Sadness. Oh, I love it. Selv om jeg er kanskje litt mer sånn, jeg er nok en litt mer joy-person, sånn egentlig. Men Sadness var dritkul i hvert fall. Av mat meg så var jeg så heldig at jeg fikk lov til å komme hjem til det på middag. Han hadde lagd middag til meg. Og han hadde lagd reinsdyrbiff med potetmos, soppstuing, rosenkål. Altså det var så utrolig godt. Så det er nok et måltid som står ut som en stor favoritt i mai. Og så var jeg og det ute og spiste nå forrige helg, og da var vi på Ming i Moss, og da spiste jeg noe barbecue svinekjøtt, og det var også kjempegodt.
Så det også må stå som en favoritt nå den måneden her. Så det musikk, igjen mange favoritter der. Første sangen Last Flight Out av Plus One. En litt sånn romantisk sang, men den utrolig kul, så jeg har hatt den omtrent på Repeat One ganske lenge i mai. Men den veldig, veldig bra. Så har vi We Don't Talk Anymore av Selena Gomez og Charlie Puth. Den også en sånn sang som jeg har blitt kjempehektet på, som jeg har hørt på om igjen og om igjen og om igjen. Spør meg ikke hvorfor, men plutselig så kommer jeg over den, og da bare sånn, ja, den må vi høre mye på. Så det If I Ever Fall In Love av Pentatonix og Jason Derulo. En utrolig kul, videoen utrolig bra, pluss at de synger veldig bra sammen, og Pentatonix jeg jo stor fan av fra før, så nei, den sangen bare kjempekul. De har også en live performance av den her på Jimmy Kimmel, tror jeg mener det var, hvor Jason Derulo ikke med, men sangen like bra likevel, så søk det opp på YouTube hvis dere har lyst til å se, det i hvert fall utrolig bra sang. Så har jeg en sangfavoritt som har gått mye på repeat igjen, for å si det sånn. Og det Ready to Fall in Love av Lady Antebellum. Lady Antebellum? Ja, ok. Den sangen, altså meningen i sangen, makes veldig sense da, for meg. Nå blander vi norsk og engelsk, men det skiter vi. Og jeg bare likte betydningen på sangen, for den har liksom... Ja, den passer litt inn i livet mitt for tiden da, for å si det sånn. Så derfor så synes jeg den var veldig fin, så jeg har hørt veldig mye på den. Så Can't Fight the Feeling av Justin Timberlake. Det en så utrolig god danselåt, og kroppen bare liksom svinger seg med en gang. Du kan ikke, altså du klarer ikke å la være, i hvert fall ikke jeg. Og når han dukket opp og sang den på pauseshowet på Grand Prix, så var jeg oppe med en gang og danset. Robin satt her og bare hjelp hva som skjer. Men vi danset rundt i stua og sånn, og det er faktisk med på vloggen som vi hadde den dagen. Men i hvert fall, den sangen kjempefin. Heroes en av de beste sangene som har vært med på Grand Prix noen gang, tror jeg. Jeg synes den kjempebra. Så vil jeg også nevne noe som jeg kom over på Facebook. Og det Isak Hallén. Det var noen som hadde lagt ut en lite klipp av han på Facebook. Hvis dere går på YouTube og søker på han, hvis jeg husker på det, skal jeg linke den under her. Men han sitter i en sånn gang, under en sånn gangbru, eller nede på, det var noen sånn undergrunnsstasjon eller noe sånt, så sitter han og synger midt på natta. Og han synger altså så utrolig bra. Når jeg hørte den, jeg fikk helt gåsehud, og fordi han sitter nede i en undergrunn, så gir det litt ekko, og det gir stemmen henne så mye mer umf, for å kalle det det. Men det klippet, jeg skal gjøre alt jeg kan for å huske å linke det under her, for hver sin jeg går og ser på det, for det utrolig bra. Så til litt mer sånn random favoritter. Den måneden her så har Pia og jeg fått ny logo til bloggen, YouTube, ja, alle sosiale medier egentlig. Det ikke alle vi har fått byttet på, men... Linda og Lasse fra plannerlover.com, jeg linker butikken deres under her, tegnet en ny logo til meg og Pia, og vi så forelsket i den. Jeg sier vi fordi Pia glemte å nevne den i sine favoritter, så jeg lovte at jeg skulle snakke fra begge to her. Men den utrolig fin, og vi så glad i den, og vi setter så stor pris på at de tegnet den til oss. Og ja, som sagt, vi bare helt forelsket i den. Norske youtuberer denne måneden her, så skal jeg nevne en helt ny youtuber, og det Kine. Kine jo venninna våre, dere har sett henne i mange vlogger og i boklagrevideoer og sånne ting. Hun har startet YouTube-kanal, den heter Kines Bokverden, jeg linker den under her. Hun kommer til å legge ut videoer hvor hun anmelder bøker, det forfatterintervjuer, det planner-videoer type ting. Så gå og abonner på henne og sjekk ut hvis dere har lyst til å følge henne, for hun utrolig flink, og nå hun helt i startfasen, men jeg gleder meg til å se hvor hun ender opp, holdt jeg på å si, for at hun jeg tror det å legge ut videoer om bøker og sånn, tror jeg kommer til å bli kjempeinteressant. Så stå på, Kine! Av apper denne måneden så har jeg vært helt hektet på Instagram. Pia og jeg har vært veldig flinke på Instagram denne måneden her også. Det noen dager som vi legger ut masse, og så noen dager vi legger ut kanskje ikke fullt så mye. Men Instagram i hvert fall helt genialt, og jeg veldig glad for at vi kan dele bilder fra hverdagen vår med dere. Så i mai så hadde vi jo bursdag. Vi fikk feire med familie, og vi fikk feire med venner, og det var utrolig morsomt. Så en favoritt denne måneden her har vært bursdagfeiringene, og det å få være sammen med mennesker vi glad i, og ja, feire oss selv litt. Det gøy.
Litt av det samme er jo da 17. mai, hvor vi feirer Norge. Og det var veldig koselig. Vi var på frokost hos Hans Jakob og Ingvild, og satt og skravlet til langt ut på dagen. Og resten av dagen så hadde jeg og Pia bare en rolig dag hjemme, noe som også var veldig deilig. Jeg klør på foten. Men nei, 17. mai var en veldig, veldig bra dag. Den siste favoritten jeg skal nevne er at jeg har fått meg kjæreste. Det har nå blitt offisielt at jeg og det er sammen. Og det måtte jeg jo nevne i en favoritter, fordi at, altså, det er jo den største favoritten av alle. Vi har det utrolig bra sammen, og jeg vet at dere er veldig, veldig nysgjerrige på hvem det er og sånne ting, men det får nesten komme når det kommer, alt jeg på å si. Altså, jeg, som jeg har sagt tidligere, så er det her helt opp til han når han vil eventuelt avsløre hvem han er. Så inntil videre så er han bare det, og det håper jeg holder for dere inntil hvis han en dag finner ut at han har lyst til å være en del av det her. Og så, men han er i hvert fall den største favoritten den måten her, det er han. Tusen takk for at dere så på. Legg gjerne inn en kommentar og fortell meg litt om dine favoritter den måten her. Og så ses vi i morgen i en ny video. Ha det!